Yes. Er du klar til? Ja. Det var fint, altså. Hvor vaken tar du? Jeg vaket inne i bukta her. Er det det? Ja. Kom igjen, du med flua. Du tar den, Øyvind. Martin! Si du! Litt pilt! Det var ikke stor greia. Dagen. Oi! I hvert fall riktig merke. Vi har fått satt togen. Godt! Litt større. Da var det helt dødt til å ta tre kappe. Ja. Det er litt som vi sa, på faen. Foran så er det for kaldt, og så er det for varmt, og så blir det varmt for annet. Ja. Hadde du fisk igjen? Ja, veldig langt. Hva fisker du med? Sikker. Her ble det fisk! Ja, det gjorde det! Du fisker med bombarda? Ja, portugis style, vet du! Det er bra, det liker ni! Det har funket, det! Det er en vinner! Så der! Det var på en kjent flue, det. Patergrisen har kjent sak. Jeg begynner å få noen på samvittigheten nå, den. Vi hiver den ut igjen. Ja. Tipper å skru. Småkjølig. Ja. Det er litt tidlig. Det var, det to på to kast? To på to kast. Da var alle spent. Hvor er vi igjen? Spør du meg, så spør jeg deg. Ja. Vi er i Mandal. Vi har dratt sydover for å finne varmt vann. Det er vel det som er sannheten. Ja. Nå fant vi
Nei, hva var det du sa? Jo. 4 grader. 4 grader, det var på 2 meter ned. Det er det varmeste i hele Sør-Norge, jeg er sikker på. Ja. Og her stod det flust med fisk. Det gjorde det. Det har vært mye aksjon her i Sør-Norge. Du skuffer meg nå hvis ikke du får en på tredje kast. Det er rett før han tar nå. Jeg er sikker på det. Åh, nå er jeg så kaldt på hendene. Nå går det døde. Det har vært en lang dag, så er først nå på slutten de siste 2 timene vi har fått fisk. Vi får ta det som et tegn at nå på denne tida av året så kan vi sove litt lengre om morgenen. Ja. Men vi lærer jo aldri. Nei. Vil du bade? Tenkte det. Nei, jeg har jo ikke med meg hov. For jeg går med den kamerasekken på ryggen hele tiden. Det var gøy, for vi fikk den på børstemark. Det gjorde vi. Det er så fri her da, men det er jo starten på året dette. Det er det. Oi, den var tynn. Den skal vi behandle så pent vi kan. Børstemark, gulp. Se det. Og så er det hornhjel du fikk, eller? Det ser nesten ut som det. Nei, den var tynn. Det er faktisk, det er hodet større enn kroppen. Ja, det er faktisk det. Jeg setter bare tilbake igjen. Ja. Litt vei. Det er gøy, det er. Det er jo gøy når det er litt action, da. Ja, så funker det. Hva har du fikk det på for noe? Hva har du fikk på? Jeg fisker med bombarda og liten stump og så enkel børstemakk. Det der, kult. Det funker. Det er tida nå. Det er ikke kaldt. Så vi håper jo egentlig at det blir litt varmere da, men jeg tror børstemakken og ørreten egentlig venter på å møtes, så de er litt desperat, tror jeg, begge to. Ja. Så det fungerte. Konge! Jeg må hjem for nå, etter kona. Nå tror jeg det var det der siste kastet som fungerte. Det var faktisk det. Det var et kast til. Nei, det var faktisk et kast på overtid nå, altså. Ja, det hadde vel egentlig et kast. Ja, men det er godt. Supert, men da er vi egentlig ferdig for dagen, i hvert fall jeg. Vi har vært ute og fisket hele dag. Vi har slitt og kastet og styret. Stort sett vært alt for kaldt. Ja. Øyvind har hatt på et kjempe tilslag og kjørt fisk. Kanskje sin største, sier han. Det er bra. Vi har fått masse fisk nå på slutten. Ingen feite. Men det har i hvert fall vært action, og det har vi ikke hatt på ganske lenge. Jeg har hatt 5 ordentlige bomturer i år. Så nå tror jeg det begynner. Nå er det rett før det står april på kalenderen. Ja. Så jeg tror april blir veldig heftig i år. Mm, det tror jeg. Kan vi si at påska er offisielt er i gang? Det kan vi gjøre. Ja, det kan vi. Takk for turen, Martin. Lige så, Tommy. Øyvind står der borte, og han kaster desperat, han er. For han vil ha fisk igjen. Ja, men det er bra. Nei, men da får vi ta en ny tur igjen så fort vi får sjans. Det gjør vi. Ja. Da var årets kanskje første litt vellykka tur over. Ja, jeg vil si vellykka. Jeg er faktisk veldig fornøyd. Vi har jo hatt noen 4-5 mislykka turer i år. Ja, vi har faktisk hatt en del av deg hjemme, så nå var det veldig bra tur. Det var ikke så feite fisk, men nei, vi har fått mange. Vi har fått mange. Jeg vet ikke hvor mange ble totalt. Jeg tror Martin har fått 6 stykker nå eller noe. Ja, 6. Jeg har fått 2. Jeg har fått 2, så tar vi på en veldig stor en som jeg trodde var over 2. Ja, det er vel... Jeg ble veldig skuffet når jeg slapp. Jeg så det på deg, du er glad i å vise følelse. Ja, for da var jeg sinna. Jeg var ikke noe fornøyd. Oi! Mistet du han? Var han fin? Oi, oi. I dag? Hva er det som skjer i dag? Det var et liv her i bukta, altså. Det var skikkelig liv. Vilt. Nappa i ett og mye fisk oppe. Veldig moro. Da får vi bare egentlig, du får svinge deg rundt og noen kast. Jeg skal ha et par kast. Jeg må hjem og spise middag. Dere får kose dere videre. Ja, vi skal ha, håper å få et par fisk til. Takk for turen, Evin. Vi ligger med, Tommy. Hei da. Hei da.